Takk, president. Nasjonal beredskap er viktig for å kunne håndtere store krisehendelser og redusere skadeomfanget. Det har vi smertelig fått erfart. Gjørv-rapporten ga klare råd om hva som må til. Nasjonalt beredskapssenter var ett klart råd. Stoltenberg-regjeringen fattet vedtak om Alnabru. Statsministerens eget budsjett slår fast at beredskapssenter kunne bygges der. Likevel har regjeringen valgt å utrede andre alternativer. Justisministeren har opplyst i Stortinget at framdriften er på skinner. Hva disse skinnene består av, eller hvor de går, det vet vi ikke. Tomtalternativet er ikke avklart, reguleringsmessige tiltak er ikke iverksatt. For Arbeiderpartiet er det viktigst at beredskapssenteret kommer på plass raskt. 5 år er gått siden 22. juli. Fortsatt ingen avklaring og ikke noe tidsangivelse for ferdigstillelse. Jeg forutsetter at statsministeren, som Arbeiderpartiet, fortsatt mener at vi trenger et beredskapssenter og at det haster. Statsministeren har vært øverste sjef for Norges sikkerhet i 3 år. Har hun et klart svar på når et nasjonalt beredskapssenter er på plass? Hvis nei, kan hun si når avklaring vil komme? Statsminister Solberg. President, vi jobber med å få på plass et nasjonalt beredskapssenter. Vi er enige at det skal være. Vi har brukt for mye tid på et alternativ som viste seg å ikke være bra. Fordi det ikke var gjort god nok kvalitetssikring i begynnelsen av prosjektet. Og når man da ser utviklingen av prosjektet, så er rett og slett tomten for vanskelig og for liten til å være fullgod til det behovet. Så jeg, i tillegg så støter det mot en del andre hensyn. Det hadde vært klarlagt hvis man ikke hadde gjort tidlige hopp i denne prosessen for å ha på det man hadde hurtigtak. Nå er vi på skinner på å få til et beredskapssenter, men vi må faktisk sikre at det er fullgodt når vi skal bruke så mye penger på et beredskapssenter, og det må kunne være slik at det opererer i sammenheng. Og dessverre viser seg at den løsningen som man har begynt på, den fungerte ikke. Og det ble nok gjort noen forhastete runder knyttet til det valget uten at det var kvalitetssikret godt nok, eller at prosjektet var godt nok gjennomtenkt, fordi at størrelsen på tomten passer ikke til det oppdraget de skal gjennomføres.